Gud en fyr det kan være vanskelig å forstå, synger de der i sin sang Jenter. Ja, det kanskje noe der. Det kan være vanskelig å forstå Gud. I alle fall hvis vi trenger en forklaring på alt det som skjer rundt oss. Det finnes mange fortellinger i Bibelen der det kan være vanskelig å forstå Gud. Men trenger vi egentlig å forstå for å oppdage Gud? Vi vil ofte forklare Gud med fornuft og bevis. Jeg tror ikke det trenger å være sånn. Gud større enn oss. Vi leser i Salme 113, vers 5-7. Hvem som Herren vår Gud, han som troner i det høye og ser i det dype? Hvem i himmelen, hvem på jorden? Han reiser den svake opp fra støvet og løfter den fattige fra dyngen. Noen mennesker når helt inn i det dypeste av oss, kjenner våre tanker og følelser, kjenner hemmeligheter. De avslører oss og ser oss. Vi vet at livet kan være tungt, mørkt og vanskelig. Mange barn og unge opplever også dette. Og i en hverdag hvor vi blir tvunget til å være mer sammen med de vi bor med, og mindre sammen med venner, kan følelsen av ensomhet komme sterkere fram. Så vi flykter vekk, gjemmer oss bak skjermer og andre ting. Stillhet kan være skummelt, for da må du lytte til deg selv. Lytte til de innerste tankene og følelsene, og kjenne på hva det gjør med deg. Da det fint å ha en å dele det med. En som kan avsløre oss, og samtidig elske oss. Kanskje kan du også få et glimt av Gud i den stillheten. Gi deg selv tid, ro og tillat stillhet. Skap et rom der du kan møte Gud. Hvem da denne Gud du møter? I jakten etter en Gud som ser oss, hører på oss, og både gir liv fra seg og viser seg, så kommer vi mennesker til kort. For vi leter etter noe vi ikke klarer helt å kjenne igjen. Noe vi ikke kan forstå. For barn, og spesielt ungdom, så det viktig med bevis på Gud. Fysiske bevis. De sier at da vil det være enklere å tro. Og jeg kan forstå det. Samtidig så sier vi at vi tror. Gud ser inn i dypet av oss, avslører oss og elsker oss allikevel. Han reiser oss som svake opp fra støvet og gir oss ny kraft. Og det noe vi trenger akkurat nå, så det et løft opp og et håp inn mot framtiden. I stillheten kan vi oppdage Gud, lytte og få kraft. Og nåden bærer oss gjennom hverdagen. La oss be. Herre, du har skapt jorden vi bor på. Takk for en vakker gave. Hjelp oss til å ta vare på det skapte. Gi oss vilje til å gjøre forandringer i eget liv, selv når det koster. Herre, gi oss en rolig natt. La oss stå uthvilte opp i morgen, og en dag våkne til evig liv. Amen. Herren vil signe deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.